sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Ok, det funket ikke om morgenen. Ok, så kort fortalt, jeg har veldig dårlig tid nå, fordi at, gjett hva vi skal! God morgen, Norge! Altså, hva? Jeg på God morgen, Norge? What? Det forventer jeg ikke. Og det betyr også at det er veldig tidlig akkurat nå. Og jeg er egentlig ikke klar for dette her i det hele tatt. Men jeg har bare bestemt meg for å spontanvlogge dette her. Så det som skjer akkurat nå, det er jo at jeg har våknet opp hos Sandra i dag. Ja. Merkelig nok. Så i går kveld så fikk jeg telefon. Klokka 8 på kvelden tror jeg fikk den telefonen. Klokka 8 på kvelden fikk jeg en telefon fra God Morgen Norge, og de bare, Morten Hegseth har blitt syk, så vi trenger en erstatter, og da trenger vi deg, og jeg bare, dere trenger meg? Wow, ok. Så da var det egentlig bare å slenge seg rundt, og pakke sakene sine, og dra til Oslo, og sove hos Sandra. Hvis ikke, måtte jeg stått opp ekstremt tidlig, hvis jeg skulle vært hjemme og pendlet til Oslo i dag. Så, det er derfor jeg er her akkurat nå, og så kan jeg egentlig bare kjapt fortelle om planen min i dag, for det er jo ikke bare God Morgen Norge som skjer i dag, merkelig nok. Det er veldig fullstappet program i dag. Nå skal vi først ta på God Morgen Norge, og etter det så skal jeg få Hair and Makeup Stylist, fordi at i dag så er det Vixen, og jeg er nominert, eller jeg er finalist i Vixen i år. Noe som også er supersprøtt at jeg har blitt. Dette er en veldig rar dag, egentlig. Alt i dag er veldig rart. Men nå må vi... Nå må vi dra. Da kan dere være med på turen til God Morgen Norge! Yay! Åh, jeg gruer meg. Tusle, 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 tusle! Åh, nervøs tusling. Nervøs tusling. Hva føler du nå? Nervøs. Jeg sminket meg på sånn 10 minutter. Ja? Jeg har aldri rushet noen sminke min så fort før. Og nå skal jeg på TV-en, og det var jo litt gjennomtenkt. Er det mange etasjer? Ok, bra. Ja, vi skal følge han ned. Å ja. Ble litt opp. Wow, jeg visste ikke at jeg skulle bli sminket, så jeg sminket meg i sted. Ja, men du sa jo at du ikke rakk sånn ordentlig. Det er sånn man ikke tenker på, vet du. Nei, nei, men det er fint å få det fikset. Gleder du nå. Trengte ikke det, selvbrunnen engang. Nei. Sånn technical difficulty. Sånn, det ble bra, vet du. Oi, det var nydelig. Is you ready? No, I'm not. Yay! Nei, nå må du slutte med det der. Slutt å sutre. Huskelapper. Jeg tok feil, det var han liste. Nei! Ok, da er vi sammen. Det går fint det. Dette går så bra. Ja, ja, Mina, er du klar? Nei. You can do this! Nå skal vi inn. Eller jeg skal inn, men vi kan. Vi skal filme, så. Hun er som en sånn redd valp, som dere, hun bare sånn, jeg trenger bare å bli kjent med dere først. Har dere noe godteri, så kanskje jeg kommer. Kom da, Mina, kom da, på plass, sitt! Du kan ikke gå av live TV, Mina, kom deg tilbake! Åh, jeg er så stolt! Hei, stjerna! Du var kjempeflink, altså. Hva tenker du? Hva føler du nå? Lettelse. Det gikk bra. Det gikk kjempebra. Det var litt stakking i ord, men sånn er jeg. Nei, men det var ikke noe ille. Ok, oi, det var veldig rar vinkel her. Ok, så nå er det en liten stund senere, og vi har kommet oss hjem til Sandra. Sandra er ikke her lenger, nå er det bare meg og... Katrine? Jeg tror ikke du er med i rammen en gang. Nei. Katrine er her. Jeg kan sette bildet nå. Hun er her. Hun er her, sånn ser hun ut. Så planen nå, det er rett og slett at vi bare er hjemme hos Sandra og chiller litt, fordi at Sandra skulle på et møte, så vi bare er her i mellomtiden. Jeg har ikke startet å fikse meg sånn veldig til viksen, men Katrine er snart ferdig og ser smertelig ut. Mens jeg føler at jeg ligger litt etter her, fordi at jeg er fortsatt i mitt
God morgen, Norge, andre. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg klarer ikke å vlogge sånn ordentlig bra i dag akkurat nå. Skal bare prate da. Jeg bare er sliten. Har du hørt om kaffe? Nei. Jo. Så da videre på planen, det er jo da viksen. Så planen nå, det er at vi skal gå en liten tur med Mila, fordi at hun trenger å gå en liten tur nå. Og etter det så skifter jeg inn i min viksenskjole. Ganske spent på å vise dere hva jeg skal ha på meg. Og etter det, siden jeg er finalist i viksen, noe som er helt sinnssykt, så er jeg invitert på sånn der styling lounge. Så da er det en make-partist som skal gjøre sminken min om igjen, og så er det en hårstylist som skal fikse håret mitt. Så det blir faktisk andre gangen jeg blir fikset på i dag av folk. Men jeg nyter det. Det er deilig å slippe å fikse ting selv. Kommer du hit? Skal vi gå på tur? Ja, skal vi det? La oss bare gå tur med Mila. Skal vi gå tur? Kom igjen. Ok, hei igjen. Nå er det en liten stund senere, og jeg klarte ikke å oppdatere dere. Jeg beklager, det ble bare veldig dårlig tid plutselig. Men nå er jeg i hvert fall på viksen, og jeg er på beauty loungen. Det er rett før pre-party starter. Jeg har fått fikset håret mitt, og jeg har fått fikset sminken, og jeg har fått tatt meg mitt viksenantrekk. Dette speilet her var på en måte det beste jeg fant med litt filet rundt meg, sånn at jeg faktisk fikk snakke med dere. Så du ser egentlig ikke så godt hvordan kjolen ser ut, men den er mørkeblå faktisk, og så er den litt sånn gjennomsiktig her oppe armene på ryggen. Og så har den litt hvite prikker og er veldig sånn flowy. Og så stopper den ved knelengde. Og denne kjolen her er basically grunnen til at denne videoen her er merket med annonse. Fordi at denne kjolen her var jeg veldig heldig og fikk låne av Millpress. Så tusen takk til dere. Og jeg antar at kjolen er fra merket Untold Stories. I tillegg til kjolen så har jeg også fått med meg en veske. Den er fra merket Don Donna. Og i tillegg til dette her så har jeg et par øreringer. Og et par ringer på hendene mine. Sølvringer. Og bare for å toppe det helt av så har jeg på meg mine faste støvletter fra Junkyard. Bare for å gjøre det 100% klart for alle at jeg er YouTuber. Så ja, det er egentlig antrekk for dagen. Nå begynner pre-festen nede. Og det er pressevegg og litt sånn. Det skremmer meg veldig. Herregud, for en dag. Jeg har liksom gjort så mye som jeg ikke er vant til, og bare hvis du lurer, dette her er ikke sånn en normal hverdag for meg ser ut. Dette her er ganske uvant og veldig stas, det må jeg jo si. Men ja, nei, herregud, for en opplevelse. Så ja, la oss bare gå ned. Avslutning på denne vloggen, fordi at er dere klar over hva som skjedde på viksen? Som jeg nevnte tidligere i videoen, så var jeg en av finalistene i viksen. Jeg var nominert i da livsstil-kategorien. Jeg var for eksempel nominert i samme kategori som Vegard Harm, Emma Ellingsen, komikerprue, og være nominert i samme kategori som Medi. Altså med de store navnene, så kom ikke jeg og forventet noen ting. Jeg kom for å kose meg, jeg kom for å sitte på det bordet og bare være på viksen og oppleve viksen. Og så plutselig så bare... Plutselig så bare skjedde det noe veldig sprøtt. Noe veldig merkelig. Er du klar? Ja! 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 Jeg vant kategorien min. Jeg vant en pris på viksen. Hæ? Altså, jeg var ikke forberedt på det i det hele tatt. Jeg hadde ikke laget takketall engang. Jeg bare ble kastet på scenen og bare... Hæ? Tusen!
Tusen takk! Å nei, det var helt sykt. Det var helt sykt, og jeg er enda ikke helt over det, og det er et par dager siden nå. Når jeg kom på scenen så fikk jeg også denne her. Det er da et diplom, hvis man kan kalle det. Da står det Vixen Influencer Awards 2018, og i livsstilkategorien Mina Jakobsen. Og så tror jeg det skal minne om meg. Og så er det en tekopp på bildet, og så står det No Worries, og ja, det er basically av meg. Så den her, den skal helt klart henge på veggen min, fordi at, hvor sykt! Men dere, uten dere så hadde ikke jeg blitt nominert til Vixen engang. Jeg antar at det er dere jeg må si tusen takk til. Tusen takk for at dere alltid ser på, tusen takk for at dere alltid støtter meg, og tusen takk for at dere nominerer meg i ting jeg ikke engang visste at jeg kunne bli nominert i. Så tusen takk for at dere er her og deler alle disse opplevelsene med meg. Beklager for at det ble litt rotete vlogg, men det var en dag hvor det skjedde sjukt mye. Men ja, jeg håper du har likt videoen, og så håper jeg at du får en fin morgen, kveld, dag, ettermiddag videre, uansett når du ser denne videoen. Og så håper jeg selvfølgelig at vi ses i min neste video. Snakkes!